film. Ja, dette var en replikk fra Harald Svarts kommende storfilm, Laika. Filmen har allerede blitt lagt merke til i Hollywood, og det mumles om Oscar til hovedrolleinnehaver Espen Klauna Høyner. Vi møtte Espen på settet, der han spiller sin mest krevende rolle til nå. En hund. Han er utvilsomt en av de dyktigste unge skuespillerne i Norge. Og etter innsatsen i supersuksessen Kampen om tungtvannet, er Espen Klauna Høyner også en av de mest ettertraktede. Nå har jeg vært så heldig å jobbe med mange store navn i Hollywood, men Espen er en av de beste jeg har jobbet med. Altså. Nå er han aktuell i hovedrollen som Laika i den kommende storfilmen med samme navn. Filmen, som har premiere i november, er historien om den sovjetiske romhunden Laika, som ble verdensberømt da hun ble det første dyret i verdensrommet. Det er mange skuespillere som kunne spilt hund, men det er veldig få som bare blir hund, liksom. Kjendiskveld møter Espen mens han blir svinket til opptak. Jeg spiller ikke noe hund, jeg er en hund. Okay. Det er ikke noe vits med noe effektmakeri, så lenge man kan være det man skal spille. Kan vi få en liten smakebit? Ja, det kan det godt, men da er jeg nødt til å få litt tid for meg selv først. Selvfølgelig, Espen. Dette er jo helt vanvittig. Espen, er det deg? Espen? Laika? Espen? Nei, altså det er jo kanskje noe av det som er bra med å være hund, at man får veldig klare beskjed, altså sitt, ligg, dekk. Sitt. Sitt. Bli. Ok. Og vær så god. Og takk! Ja, så flink gutt da, gitt. Ja, så flink gutt. Ja, kjempebra. Ja, det var moro. Det er første gang regissøren jobber med dyr, og selv mener Harald Svart det er klare utfordringer med å gi regi til en hund. Ja, altså, når han er da i in character, som det heter, når han er denne hunden, da, så skjer det litt sånn uforutsette ting. Plutselig så oppdager han noe, så må vi gå og lete etter den i lang tid. Og som hund så er det så mye man vil utforske. Man lukter, altså luktesansen blir jo mye sterkere, så du blir på en måte litt sånn ledet av den også, så plutselig så kan man tjene ut da. Hva vil du si er de største forskjellene mellom det? Unnskyld, bare før vi går videre, kan jeg ta en tur på do? Ja, det går sikkert fint. Kunne du blitt med meg? Jeg får ikke lov å gå ut selv. Er du i bånd da, eller? Nei, det går fint hvis du bare holder litt øye med meg, så ja, skal nok det gå bra, altså. Okay. At filmen ikke vil få en lykkelig slutt er ingen hemmelighet. Laika døde nemlig i verdensrommet få timer etter oppskytingen, sannsynligvis av overheting i romskipet. Forhåpentlig vil ikke den kommende filmen lide samme skjebne. Det skal i hvert fall ikke stå på innsatsen til hovedrolleinnehaver Espen Klauna Høyner. Terningkast 3.